Senterita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 17, lørdag, paragraf 1971-1974. I tillegg til Herrens bergpreken kommer apostlenes moralundervisning, slik som Romerne 12-15, 1. Korinterbrev 12-13, Kolosserne 3-4, Efeserne 4-5, og så videre. Denne undervisningen overleverer Herrens lære med apostlenes myndighet, særlig når de fremstiller de dyder som springer ut av troen på Kristus, og som kjærligheten besjeler, den som er den hellige ånds fremste gave. Vis en oppriktig kjærlighet. Vær hverandre inderlig hengivne som sanne brødre. Vær glad i håpet, utholdende i trengsel, stadig vedholdende i bønnen. Vær hjelpsomme mot de trosfeller som trenger det, og legg vind på på å vise gjestfrihet. Romerne 12, 9-13. Slik undervisning lærer oss også hvordan vi skal forholde oss til samvittighetsspørsmål i lys av vårt forhold til Kristus og kirken. Den nye lov kalles også kjærlighetens lov, fordi den gir oss å handle ved den kjærligheten Hellige Ånd inngir, snarere enn av frykt. Den kalles nådens lov, fordi den gir nådens kraft til å handle gjennom troen og sakramentene. Den kalles frihetens lov, fordi den fritar oss fra den gamle lovs rituelle og juridiske overholdelser, gjør oss rede til spontant å handle av kjærlighet, og fører oss fra en tjenestand som ikke vet hva hans Herre har fore, til å være en Kristi venn, for alt det jeg har hørt av min far har jeg gitt dere del i, Johannes 15,15, eller også til å være arvinger. I tillegg til bud inneholder den nye lov også evangeliske råd. Den tradisjonelle sondringen mellom Guds bud og de evangeliske råd foretas med tanke på kjærligheten, kristenlivets fullkommengjørelse. Budene skal holde borte det som er uforenlig med kjærligheten. Rådene har til hensikt å holde borte det som kan legge hindringer i veien for at kjærligheten skal kunne utvikle seg, selv om det ikke strider mot den. De evangeliske råd gir til kjenne den levende fylde av en kjærlighet som aldri slår seg til ro med å ikke gi enda mer. De bekrefter dens drivkraft og oppfordrer oss til åndelig beredskap. Den nye lovs fullkommenhet består i alt vesentlig i budene om kjærlighet til Gud og til nesten. Rådene viser til snarveier og lettere fremkomstmåter, og skal etterleves etter den enkeltes kall. Gud vil ikke at hver enkelt skal etterleve alle råd, men bare de som passer for enhver. Alt etter ulikhetene i personer, tidsepoker, omstendigheter og krefter, ettersom kjærligheten krever. For det er jo den, alle dyders, alle buds, ja, alle kristne lovers og handlingers dronning, som ordner dem alle etter rang, orden, tid og verd.